Ok, nå skal jeg lære dere å hente bilder fra internett og lime inn i OneNote. Oppgaven deres denne gangen er å finne ord, eller finne bilder til ulike ord vi finner i teksten som heter Native Americans. Du har allerede laget en overskrift, og hvis du ikke har gjort det, så må du gjøre det aller først. Det er inne i Fane at school. Når du har laget riktig overskrift, så skal du hente bilder. Men nå har jo jeg laget en liste til deg da, som du finner inne i week plan, week 20. Og nede her hvor det står med rød skrift, der det er lekser, så står det en del ord som du skal søke på og finne bilder til og lime inn i OneNote. Og det første ordet du skal finne er North America Map. Da skal du gå helt nederst på skjermen din, og så skal du klikke en gang på Firefox. Da må du selvfølgelig åpne Firefox først. Da klikker du en gang på Firefox, og så skriver du det første ordet jeg skrev, og det var Native. Nei, det var det ikke. Det var North American America Map. Ok. Her trenger du ikke å tenke på store bokstaver. Her bare skriver du alt med små når du skal søke. Når du har skrevet det riktige ordet inn, så klikker du Enter. Og så kan du klikke Bilder, for det er bilder vi skal jobbe med nå. Ok. Jeg tror vi rett og slett skal bruke dette kartet her. Der er det ganske tydelig, og så står det, står det navnet på noen byer også. Da klikker du på det kartet du ønsker. Husk nå å velge bilder som er klare og tydelige, og som forklarer det ordet, klart og tydelig, det du har skrevet her oppe. Dette her, her er det for masse som skjer. Det er vanskelig å se hvor Amerika er. Dette kan jo gå fint. Så du kan velge, men du må prøve å tenke at det skal være tydelig og lett å lese. Ok? Da klikker jeg på dette kartet. Og her kommer det sånn halvstort kart. Da legger du bare markøren din inne på bildet et eller annet sted. Og så høyre klikker du. Og så kopier bildet. Da klikker du på kopier bildet. Nå har du kopiert det, og nå ligger det et eller annet sted ute i verdensrommet. Men du skal jo ha det inn i OneNote. Da må du klikke på OneNote-knappen her nede. Så går du på den grønne pila, og så finner du min side. Da må du finne navnet ditt her. Og jeg klikker bare her. Så skal du åpne fanen som heter At School. For dere som var på skolen i dag, så har dere allerede laget en overskrift. Men her er det ikke skrevet noe, så da lager jeg det nå. Pictionary American Native Americans. Native Americans. Pictionary, det betyr bildeordliste. Og nå skal du altså lage en bildeordliste av disse ordene jeg har skrevet i OneNote. Sett markøren din et stykke ned på siden bare her, og da er bildet klart til å lime inn. Når den står og blinker, så høyreklikker du, for nå skal du lime inn det bildet du har kopiert. Så klikker du her, som heter Lim inn. Da har du fått det første bildet ditt i bildeordlista. Hvis du synes det bildet du har limt inn er litt stort, så kan du la den markøren din legge seg nederst i høyre hjørne, eller egentlig bare på siden her, og så klikker du en gang. Da skal den bli markert. Du må legge markøren din her, og så klikker du en gang med venstre museknapp. Tar du tak, da blir den markøren din, da får den to piler, så holder du markøren på venstre, unnskyld, du holder venstre museknapp nede, og så drar du den på diagonalen til den størrelsen du ønsker at det skal være.
Så setter du markøren her nede rett under bildet, sånn at du kan få lagt nytt bilde i samme ramme. Vi skal ikke ta den her nede, vi skal gjøre det her nede. Ja, men vi kan legge det ved siden av. Og det neste ordet i lista vår, det var Native Americans. Og da må du inn på min side igjen, for det må jo være klart der du skal lime det inn. Så går du ned på Firefox. Og så går du helt på toppen, og så skriver du Native Americans. Og når du har skrevet det, så klikker du Enter. Og da får du bilder av urbefolkningen i USA. Og da er det viktig igjen å tenke på hva slags bilde skal jeg velge her. Bildet jeg velger må være beskrivende for det ordet jeg skal finne bildet til. Og her er det sort-hvitt. Jeg har lyst til å ha noen fargebilder. Da syns jo på en måte menneskene bedre. Da kan du bare scrolle deg litt nedover, og her er det jo et bilde som viser både hvordan de lever, hvordan de bor, og både familier og høvdinger som er på en måte små konger. Og da klikker jeg på den, og jeg tenker at den forteller jo ganske mye om indianerne. Og da når du har klikket på det bildet her, så kommer det litt større her. Legg markøren din på bildet, høyreklikk, og kopier bildet. Da må du høyreklikke på kopier bildet. Så går du ned på den sorte linjen igjen, klikker på one out, setter markøren litt bortenfor sånn at det blir litt luft imellom neste bilde, høyreklikke og lim inn. Og hvis du har lyst til å ha dette bildet litt høyere, jeg mener hvis du vil ha dette bildet litt større, så legger du markøren inni, venstreklikker, så får du en sånn firkant. Så legger du den i det høyre hjørnet, sånn at du får to piler. Hold venstre museknapp nede, og dra det hvis du vil ha det litt større. Neste gang så vil du legge bildet her nede. Da må du sette markøren din litt lengre ned, sånn at du får litt luft mellom det neste bildet og det som er der fra før. Da går du tilbake til internett, for nå skal du hente nytt bilde. Men nå glemte jeg, vi vet jo ikke hvilket ord vi skal sjekke, søke på. Og da må vi gå tilbake til ukeplanen. Og det neste er Inuit. Inuit. Da går jeg tilbake til min side og navnet mitt. Går her nede på den sorte linja nederst på skjermen og klikker og går, ruller oss helt opp igjen her og skriver Inuit og enter. Ja, og hvilket bilde skal vi velge her, tro? Jeg tror jeg vil ha dette bildet, for selv om det er sort-hvitt så ser vi ansiktene deres veldig klart. Da klikker jeg på det bildet, høyreklikker, så legger jeg markøren oppå, høyreklikke, kopier bildet, inn i OneNote, setter markøren under første bildet, og venstreklikker sånn at den står og blinker, høyreklikk og lim inn. Kanskje jeg vil ha dette bildet litt mindre, da legger jeg markøren nederst til høyre hjørne, og venstreklikker på museknapp. Legg markøren over nederst høyre hjørne. Hold venstre museknapp inne og dra det i den størrelsen du ønsker. Setter du markøren litt bortenfor nå, sånn at den er klar til neste bilde som kommer. Da må vi tilbake til ukeplan. Og her det neste ordet er Maori. Da klikker vi oss inn på vår egen side.
og ned på Firefox, internettet. Og så skriver vi Maori. Og her ser vi Maori-folket. Men hvilke av disse bildene vil jeg velge? Her ser vi jo bilder av tatoveringer som de har tatt på hele ansiktet. Er det så interessant? Skal vi se hvilke bilder jeg ønsker. Jeg tror jeg tar et av bildene øverst her. Kanskje hvis jeg klikker på dette. Hva ser jeg for noe da, tror jeg? Ja, jeg tror jeg vil ha dette, for det så litt skremmende ut. Jeg klikker på det bildet jeg velger, og så legger jeg markøren over det bildet som har blitt litt stort. Høyre klikker, kopier, går og klikker på OneNote her nede i bunnen, og så har jeg allerede satt markøren min et sted. Da er den klar. Høyre klikk og lim inn. Men nå vil jeg flytte dette bildet litt oppover. Og da må jeg få en sånn ramme rundt her som markerer bildet. Da legger jeg markøren over den grå streken, og så høyreklikker jeg. Og da kan jeg bare dra det oppover, holde venstre museknapp nede, og så dra det opp i den høyden jeg vil. Hvis jeg nå vil gjøre dette litt mindre, så setter jeg markøren nederst i høyre hjørne, venstre klikker, og har venstre museknapp inne. Og så kan jeg flytte den som jeg vil, sånn at det blir ryddig og fint på siden min. Dette skal du gjøre med alle bildene, eller alle ordene som du ser her i ukeplanen. Så nå skal du gjøre det samme med alle disse. Gå inn på internettet. Skrive ordet, klikke på bildet, det blir litt større, høyreklikke på bildet der du kopierer det, så går du nederst og åpner OneNote. Da er du klar til å være på min side, for det er der du gikk fra det. Så har du satt markøren din et eller annet sted der du vil ha det, og høyreklikke og lim inn, så får du et nytt bilde. Lykke til, håper du klarer å få det til.